Tack så du har. Tack. Tusen tack. Da har du kommet til dagens siste taler. Statssekretær Lisbeth Normann fra Helse- og omsorgsdepartementet har fått den enkle oppgaven å oppsummere denne første dagen av helsekonferansen. Vær så god. Jeg utsatt for betydelig press for å synge. Så jeg tenkte at vi startet med sang, så kan vi jo slutte med sang. Ja. Leva livet, kom, så skal vi leva livet, livet. De trodde ikke at jeg turte. Jeg skal ikke snakke lenge. Men jeg skal begynne med å si at kvalitetsarbeid en kontinuerlig prosess. Det erkjenner også regjeringen. Og derfor har vi tenkt at selv om vi har gjort mye når det gjelder eldre og helsetjeneste til eldre, så vi ikke ferdig. Derfor har vi startet dette arbeidet for å samle inn gode eksempler fra dere i praksis, så vi kan ende opp med noe lite stund frem i tid, som vi kan gå til Stortinget med, og som skal sikre nasjonale tiltak for eldre som kan gjennomføres i hele landet. Og da tror jeg jeg sier som deg, Andreas, at det med stigende takknemlighet for at det finnes så mange dedikerte, flotte, kompetente og engasjerte fagfolk som deler erfaringene sine med oss og som vi kan lære av, fordi regjeringen trenger all hjelp den kan få. Jeg tror også det viktig å si at dere i stand til å tenke selv. Det bra, det grunn aldri tvilt på. Og dere i stand til å tenke sammen med andre. Vi har fått gode eksempler i dag under de hovedområdene som denne reformen dreier seg om. Mat og ernæring, aktivitet og fellesskap, helsehjelp, sammenheng, gjennomføring og implementering, tusen takk. Og så vi ikke ferdig. Jeg tror vi må slutte å snakke om ildsjeler, ikke fordi vi ikke trenger dem, fordi mange gode prosjekter starter med ildsjelsarbeid, men jeg tror vi må begynne å tenke at det faktum at vi har fagfolk som kompetente nok til å drive kvalitetsutvikling. Og så tar vi inn over oss også, noe av de tingene dere har kommet med i dag, som det viktig å få på plass for å gjøre det enda bedre. Pårørende som en viktig ressurs, og pårørende også som en viktig ressurs, ikke bare fordi de glad i, men for oss andre som skal klare å få til bedre tjenester. Faglig stolthet og ønske om å gjøre en god jobb, det sitter jeg igjen med etter dagen i dag. Og det jeg veldig glad for. Og jeg tror alle kollegaene mine, inkludert statsråden, har hørt det. Det hører vi ellers også, så det ikke noe nytt. Jeg skal bare avslutte med å si noen ting om hva de tre hovedmålene i Leve hele livet-reformen. Det tre store viktige mål. Det ene flere gode leveår og økt mestring for den eldre befolkningen. Flere gode leveår og økt mestring. Og det også mestring å kunne klare å ha et godt liv når du dement. Eller du har store andre helseutfordringer. Vi har fått demonstrert det i dag. Flere gode leveår og økt mestring, det det ene. Det andre pårørende som ikke blir utslitt. Og vi helt avhengig av det. Vi har nesten like mange årsverk som vi har de vi betaler. 110 000 årsverk pårørende i kommunhelsetjenesten, og 130 000 betaler vi. Det ganske viktig å ta med seg. Det nesten like stor innsats fra de to gruppene. Og så det aller viktigste, for at vi skal få det til og få det til å bli en del av den vanlige praksisen vår, det ansatte som har faglig drivkraft, som har kompetanse, men som ikke minst har et arbeidsmiljø som gjør at de får brukt kompetansen sin og at de føler at de gjør en god jobb. Det mål nummer tre. Så jeg takker alle som har bidratt i dag. Alle som har delt erfaringene sine, brukt tid på å komme hit. Og jeg skal forsikre dere om at det blir ført i pennen og tatt vare på. Og så må jeg si også at vi skal ha fire dialogmøter rundt i landet under disse fire overskriftene. Så det må meldes på der, og vi skal ha gode innspill, og vi skal samle disse, og det blir vår utfordring. Hvilke tiltak sitter vi igjen med når vi skal komme med en melding til Stortinget med nasjonale tiltak for bedre kvalitet og mindre uheldig variasjon i helsetjenester til eldre?